Hva skal til med nå, da? Ja, faen, hva i dag? Var det i bursdag? Hopp. Ja, jaggu godt du har beskjed. Faen, skal vi kjøpe da? Faen, de elsker noen kopper og sånne koster. Faen, altså. Hva faen du har kjøpt til henne, da? Jeg har kjøpt drit. Jeg har glemt det. Se her. Alt det? Ja, så finner du noe skikkelig tøft. Jeg er ikke så flink med sånne greier, for helvete. Men jeg vet ikke hva alt skal gjøre. Jeg kan kjøpe blommer og drit og lort, men nå har jo hagen full.